Hei, mitt navn er Hans Olav Samhold. Jeg jobber til daglig i Ryfylke friluftsråd. Vi har hånd om mange plasser som folk liker å besøke når de er i båt. Vi synes det er viktig at folk vet at det er mulig å handle både diesel og proviant lokalt ute i Ryfylke. Hvis dere ikke vet hvor disse plassene er, så kan dere gå inn på ryfri.no, hjemmesiden vår, og så finner dere de plassene der. God sommer!